Siden 1957 har det vært offisiell norsk politikk å unngå enhver befatning med atomvåpen. Det er både etisk riktig og viktig for Norges sikkerhet. For det andre har det vært enighet om i lang tid i det norske demokratiet at Stortinget må ha tillit til regjeringen, til at regjeringen, når de ber de folkevalgte om bevilgning og tilsagn, får vite hva pengene faktisk går til, hva som er de reelle konsekvensene av det vi stemmer for. I dag ser det ut til at Solberg-regjeringen har brutt med begge disse prinsippene. 4. juni i år stemte Stortinget for å gi et betinget tilsagn på litt over 1 milliard kroner til Space Norway for å sikre satellittbasert bredbåndskapasitet i nordområdene. Rødt er selvsagt for utbedring av digital infrastruktur i nord. Det er bra for befolkningen og for samfunnet generelt, for næringsliv, fiskeri og ikke minst for Norges forsvar. Så, 2 dager etter stortingsbehandlingen, så avdekker NRK at USAs militære har helt andre planer for bruk av satellittene enn de ovennevnte. I en høring i Kongressen i USA 15. mars i år sa general John Raymond at det finnes et partnerskap mellom USA og Norges forsvarsdepartement om satellittkommunikasjon til militært bruk i nordområdene. Av høringen framgår det at de norske satellittene skal brukes av USAs militære, noe som også ser ut til å inkludere USAs atomubåter. I saken er det nevnt i en bisetning at det åpnes for alliert bruk av satellittene. Men det står ingenting om at tilsagnet regjeringen ba om i proposisjon 55 S kunne innebære noen åpning for at de norske satellittene skulle kunne brukes i USAs atomvåpenprogram. Stortinget burde fått vite om det var slik at Stortinget har fått saken i utilstrekkelig grad opplyst av regjeringen, om vi har gitt et tilsagn uten å bli fortalt hva slags prosjekt tilsagnet kan brukes til. I tillegg så har saken noen viktige sikkerhetspolitiske dimensjoner. Hvis det er sånn at Solberg-regjeringen nå åpner for at Norge skal involvere seg direkte i støttefunksjoner for USAs offensive militære kapasiteter i nordområdene, inkludert norsk farvann nær Russland, ja, så vil etter alt å dømme føre til at russerne ser på Norge med nye og kanskje mindre vennlige øyne. Det gjelder særlig om det er snakk om atomubåter. Et annet element er at åpne militære kilder i USA uttrykker at de er bekymret for at satellittkommunikasjonen til USAs militære vil bli angrepet av land som føler seg truet av USAs offensive militærkapasiteter. Det virker å være en vesentlig del av motivasjonen for at amerikanerne ønsker å bruke andre lands satellitter til sine militære enheter. Det igjen vil bety at å koble norske satellitter til USAs militære betyr en økt risiko for at satellittene utsettes for angrep fra stater som føler seg truet av USA. Det vil i sin tur bety at bredbåndstilgangen for nordområdene, som regjeringen har argumentert godt for, blir langt mer sårbar enn nødvendig. Det er bra at statsrådene har stilt opp i dag etter at vi fikk gjennomslag for en hastebehandling av Rødt og SVs felles forslag om å gå gjennom saken på nytt. Men dessverre så har dagens runde vist at vi hadde all grunn til stor bekymring for hva som var implikasjonen av saken, hva som ikke var tilstrekkelig opplyst, nemlig at de nå åpner for at amerikanerne kan få informasjon fra satellittene som kan brukes i deres offensive atomubåtprogram, som igjen kan sette satellittene som vi skyter opp, i fare. Derfor er det god grunn til å ta opp forslagene vi har reist, og det vil jeg nå gjøre.